Sånn, velkommen tilbake. Etter en altfor lang forelesning om Easy Mailing List Manager, så skal vi nå se på obligatorisk oppgave 2, som handler om Apache-konfigurasjon. Mange av tingene her var lett, og dere fikk det til etter hvert som dere skjønte hva jeg spurte om. Det er jo, så jeg skal prøve å forbedre den oppgaven til neste år. Men det som var vanskelig, det var som sagt denne oppgave 8. Sett opp videresending, kun hvis besøkende kommer fra en av LPC 131 til og med 161. Fordi at der blir du tvunget til å bruke rewrite-modulen, og hvis dere googler litt, så vil dere høre at rewrite-modulen, det er liksom en sånn Swiss Army knife. Den kan brukes til alt mulig. Den er bare yes, men å konfigurere den riktig er no. Ja. Så jeg skal vise dere akkurat den her, bare som et eksempel på hva som kan gjøres. Men du kan gjøre så mye kult med det, men det er litt vanskelig. Også det som er også et problem med rewrite-modulen, det er at hvis du gjør det i den sentrale konfigurasjonsfila, sånn som vi gjør nå, så ser det ut på en måte. Gjør du det i en htaccess-fil, så vil det ofte se annerledes ut fordi at stiene endrer seg. Så når dere da googler, og så får dere et eksempel, ja, sånn gjør du det i htaccess-fila, og så tar du det eksempelet, og så limer du det inn i den sentrale konfigurasjonen, altså en conf-fil, så virker det ikke, for da blir stiene feil. Og det er litt av det her som er problemet med at man driver og googler, så plukker og henter man fra forskjellige, så er man ikke obs på at det er brukt i forskjellig kontekst. Og en sånn htaccess-fil, den har kontekst directory. Altså det er det samme som å bruke det i et directory-direktiv. Mens når du da har det inni en virtual host, så er konteksten virtual host. Og da blir stiene forskjellig, for eksempel. Så det er noe av det som man pleier å slite med. Men la oss begynne med det første. Og det er altså du skal lage en fil, ditt studentnummer conf, i mappa sites available. Og du skal slå den av og på, og det jo, fikk alle sammen til, og det har jeg vel allerede gjort her. Jeg kan jo bare se. Hvis du for eksempel ber om å disable site og ikke skriver noe, så vil den liste opp hvilke som er aktivert. Og her ser dere at det er bare Hans FN som er aktivert. Så da, eller dere kan som vanlig se på sites enabled og se at jo, der er det bare én fil. Så da har jeg, det gjorde jeg tidlig i kurset da jeg viste dere at det funket. Så det har jeg fått til, og da skal alt sammen ligge inne i den filen. Og jeg begynte vel så vidt på den for lenge siden. Jupp, det gjorde jeg. Så vi satt opp igjen med server name. Og den er veldig viktig når vi har en server som skal ha flere domener. Hvis det er bare ett eneste domene som skal være på serveren vår, så har det ingenting å si. Men har du flere virtual hosts for forskjellige domener, så må servernamen være med, for det er det som identifiserer hvilken virtual host som blir valgt ut. Så vet du at ofte så har man to domenenavn som peker på det samme. Enten denne varianten med og uten www foran, himolde.no, eller www.himolde.no. Det er en standard som virker overalt på nettet, men så har man også nynorsk bokmålvarianter, eller skrivefeilsvarianter, eller, altså det er ofte man har flere navn. Men servername, det kan du bare bruke én gang. Og da er det at vi har server alias. Så la oss nå si at vi hadde lyst til å ha den der, og kanskje vi hadde lyst til å ha lab161, og så videre. Så mange du vil som skal matche den virtual hosten her med server alias. Men hvis du har bare ett domenenavn, så trenger du ikke bruke server alias og gi opp det samme igjen. Men server alias er veldig, veldig vanlig å ha der. Jeg spurte ikke om det på obligen, men det pleier å være der. Kan bare defineres som alias, selv hvis du har liksom tilvendte domene? Hvis du kontrollerer domene, så må jo du opprette de her i DNS i tillegg. Så hvis jeg nå bruker det der lab161, jeg synes det er kulere. Unnskyld. Så går jeg tilbake i, ok, for å gjøre det her ordentlig, så skal vi altså ta service Apache 2, reload. Greit, ikke noe problem med det, ingen feilmeldinger. Så kan vi ta en ny fane, og så skriver jeg nå
server not found. Fordi at den ikke ligger i DNS enda. Så du må i tillegg opprette den i DNS. Du, det at du sier at Apache gjenkjenner et domennavn, betyr jo ikke at det virker. Det er det DNS som styrer. Så det er på en måte sånn totringsrakett. Så, og det får dere avslørt. Hvis dere for eksempel bare tar en digg, så får dere den her. Lab 161 inn av ingenting. Det er helt tomt. Eller hvis du har det short, så får du vel tomt svar tilbake. Ja. Så det er testen på hvis dere lurer på om det finnes. Mens hvis vi tar LPC 161, så får vi tilbake IP-adressen sånn som vi skal. Så, Men server-alias, kjempe mye brukt. Tenkte jeg måtte vise det til dere. Vanligst med denne med og uten triple W foran, men også mange andre varianter. Server-admin, document root, det er altså svaret på oppgave 1. Hvor skal Apache hente filene sine fra? Det er definert av document root. Så når du gjør et når du skriver noe bak domenenavnet her, fil.txt, så vil den gå i document root for å lete etter den fila. Det er poenget med document root. Den hadde jeg heldigvis opprettet. Jeg husker ikke det, jeg bare tok en sjans. Ok. Så det der er de grunnleggende tingene. Og egentlig, for å få det til å funke en virtual host, så trenger du ikke mer enn det. Du kan altså, sånn som det der, egentlig uten serveradmin nå. Servernavn, document root. Det er nok til at Apache kan vise filer. Men så er det jeg ber om at dere setter opp Apache på en trygg måte. Og for å være på en måte litt sånn konsekvent, så begynner vi på rotnivå og er veldig streng, og så løser vi opp etter hvert. Så nå er vi altså kommet på punkt 2 her, stramme inn sikkerheten, nekt symbolske lenker. Så det vi lekte oss med helt tidligere her, det var det her passordeksempelet. Så derfor så står det allerede nå options minus follow symlinks. Og jeg bruker minus her fordi at jeg vil at jeg bare skal endre de standardvalgene som er gjort sentralt i konfigurasjonen. For der er det gjort noen valg for options. Hvis jeg har lyst til å overstyre hele, så må jeg jo skrive hele lista jeg vil ha. Men her vil jeg bare slå av en spesifikk ting. Så kunne man slått på ting hvis man ville med pluss. Det der har dere funnet ut av. Og så står det, sett ingen tilgang som standard for alle mapper. For alle mapper, det betyr rett og slett at du må ha et directory-direktiv som gjelder fra rota. For da gjelder det også for alle undermapper. Det er sånn et directory-direktiv gjelder. Fra der du starter og alle undermapper. Så derfor så er det bare skråstreken. Og det andre som vi må huske på her, at vi skal begrense tilgangen i Apache. Vi skal altså ikke gå inn på filsystemet og begynne å endre det. Det er Apache sin oppførsel vi kontrollerer. Og ja, da husker dere at den gamle måten å gjøre det på, som det står i læreboka, det er order, allow, deny, or deny, allow, og så sier du deny from all. Men nå vet vi at vi bruker require, for vi har kommet til Apache 2.4. Require all denied. Enn om den? Ja, det var vel det jeg brukte. Sånn. Reload, og så går vi tilbake og ser om det hadde noen effekt. Ingen effekt. Og det er spørsmålet, har jeg husket rett opp den feilen i Apache 2-konfiggen, sånn som jeg ba dere om å gjøre? Jeg vil sjekke det. Det er jo ikke sikkert jeg har gjort. Der ser dere at jeg har glemt det. Den skulle være for... Og grunnen til at jeg vil... For det første da, hvis dere har sett litt på denne Apache 2-konfilen, så ser dere at den gjør akkurat det jeg vil at dere skal gjøre, med å ha for rotmappa require all denied. Grunnen til at jeg ber dere gjøre det i deres virtual host, er at dere overtar en server når dere kommer på en arbeidsplass, og dere vet ikke om den er satt opp riktig i sentralkonfigurasjonen. Da vil jeg i hvert fall at den virtual hosten som jeg setter opp, den skal være rett. Men akkurat i tilfellet her så hadde du ikke trengt det.
Grunnen til at jeg vil at det skal stå var vvhtml her, er at det er i den mappa standardfilene til Debian ligger. Men det gir også mening at den var åpen, sånn som det var opprinnelig, men det var sånn jeg ville ha det. Så hvis vi nå tar den der reloaden, og så går vi tilbake i nettleseren, så får vi forbi den. Fordi at vi har låst ned alt, ikke sant? Det var jo det vi gjorde i linje i oppgave 2 her, stramme sikkerhet, nekt for alle sammen. Og hvis du oppdager den feilen her allerede nå, så retter du det. Hvis ikke du oppdager det, så spør jeg jo her i spørsmål 5, fikk du tilgang til alt sammen her? Så nå skal jeg rette opp den første feilen som alle sammen har gjort da. Så det er jo egentlig veldig kjedelig å gjøre det. Da får vi ta og gjøre det for dokumentrota vår, var www.ib115. Jeg skal bare skrive granted, som jeg ikke klarer å skrive. Ja. Hva gjorde du når du kopierte alle de 4 linjene? Eller var jeg sånn som fatt? Nei da. Så du kopierte en hel bok? Ja, ja, ja. Nei, det er Vim. Altså, det er grunnen til at vi liker Vim. Ok. Jeg kan fortelle det. Jeg skal bare ta og lagre den på nytt. Og så går vi hit. Ja, der er det i orden igjen. Så det var den første biten. Men veldig mange av dere oppdaget jo ikke det her, fordi at Apache 2-konfiguren faktisk hadde åpnet det opp. Det var ikke før dere faktisk kom til oppgave 3 at ting ikke virket da, for noen av dere. Ja, hvordan gjorde jeg... Ja, skal vi ta den der Vim-tingen først da, for de som lurte. Hvis jeg nå har lyst til å ha flere av den her directory for var VVIB115, så sier du hvor mange linjer du vil kopiere. 3. Da ser du at det står et tretall der nede. Helt der nede, som forteller, bekrefter at jeg... Og så trykte jeg YY. Men bare for Vim, eller? Bare for Vim. Hvis du gjør det her i Emacs, så er det noen andre besvergelser. Hvis du gjør det i Nano, så har dere lært at dere kan bruke Ctrl-K for å ta en enkel linje, og Ctrl-U for å klippe den limen inn igjen. Så, ikke flere. Men altså Nano er et mye lettere verktøy. Og så for å lime det inn igjen, så tar du P for paste. Så når du har brukt det her en liten stund, så blir det helt naturlig, men til å begynne med så er det forferdelig mye å huske. Og selvfølgelig U for undo. Ok, få opp en hjemmeside for alle brukere automatisk, uten å bruke alias-direktivet. Kanskje det er aktivert, bla bla bla. Og her er det jo egentlig meningen av at dere har lest gjennom læreboka og funnet ut at her er det userdir som er løsningen. Og de som ikke oppdaget det, de har nå googlet litt rundt, og noen har spurt meg, og alle sammen hadde nå brukt userdir. Dir. Ja. Så hvis man har lyst til å lese om det, så kan man lese litt om det. Det står i første linje her at det gir det der som adresse. Så når man har aktivert userdir, så må man sjekke at det funker da. Det er det alt for få som har gjort. Aner ikke om dere er i den gruppa eller nei, men jeg sjekket da for mange som hadde levert at de hadde brukt userdir og alt sammen virket, men hjemmesiden hadde ikke kommet opp. Enten så hadde de ikke lagd den mappa som de sa skulle komme opp, eller så hadde de glemt å aktivere en modul, eller ja, da fikk de forresten en feilmelding da, men whatever. Så når dere gjør en ting, jeg har sikkert sagt det 100 ganger, sjekk at det virker. Så når dere er ferdig med punkt 3, sjekk at det faktisk virker. Så vi ser på syntaksen at det er userdir, og så er mappenavn, og den mappa skal ligge i hver enkelt bruker sin mappe. Så der ser dere noen gang at de bruker tilde brukernavn som en kort vei for hjemmemappa hans. Og så står det også her fremhevet det her med at userdir disabled root, som mange av dere har funnet og som jeg er opptatt av, at root er en spesiell bruker. Vi vil ikke at filene til root skal bli eksponert for hele verden. For typisk så er det sånn at root-brukeren den kan lagre midlertidig passord eller gudene vet i mappa si, ting som ingen andre skal lese. Så da blir det... Så userdir, forresten, hva står det her oppe? Kontekst,
bare to plasser, servergig, serverconfig eller virtualhost. Så ikke inn i noe directory. Og det også lurt å lese. Altså, det klart det blir mye tekst her, men bare sånn syntax, jaha, hvor kan det brukes? Serverconfig virtualhost, ja. Det skal ikke inn i directory. User dir. Public HTML, det sier jo ikke folk noe som helst. Så derfor liker jeg å bruke hjemmeside. For det vet folk hva er. Da skjønner du at hvis de har en mappe som heter hjemmeside, så er det hjemmesiden deres. Ja. Mens public HTML, de vet jo ikke hva HTML står for en gang. Og public, hvorfor, ja, og så videre. Skal vi ta den der opp? Så alle sammen fikk den feilmeldingen der. Når de prøvde å reloade, så sto det, ups, det her failed. Og så får du see system control status plus service. Og hvis du er heldig, så ser du innimellom all den støyen her, så ser du her, invalid command, bla bla bla. Og da var det vi fant ut at det der var uoversiktlig og tungvint, og vi bruker Apache-kontroll i stedet for. Og noen gang, hvis ikke du gir noe valg, så får du opp hvilke valg du har. Og det er config-test vi er ute etter. Og da står det altså, userdir er invalid, enten så har du skrevet det feil, eller så er den definert av en modul som ikke er inkludert. Og da er det jo ikke verre enn at vi sjekker. Det var mye blaing. Nei, det er sånn det skrives. Det er til og med highlighta i Vim. Og jeg kan slå opp i dokumentasjonen, userdir, altså det er sånn det skrives. Det er ikke misspelled. Da betyr det at det er en modul som mangler. Og da er det poenget at vi husker at det også var en kommando som heter A2 Enable Mod. Og alle dere har gjort det, og hvis man trykker Enter der, så får du opp en lang liste. Men vi vet jo at det vi holder på med heter UserDir, så vi kan i hvert fall begynne å se om det er noe som heter UserDir her. Og yes, der er den. Nei, sånn er det. Reload. Clear. Ja. Ok, så nå fikk vi ikke feilmeldingen. Eller vi kan... skal vi se. Config. Test. Ingenting, nei. Alt i orden. Da må vi teste at det virker. Så da må vi gå tilbake til min bruker. Bekrefte at vi er der. Make dir hjemmeside. Sånn. Og for å unngå det her problemet med hvorvidt du har slått på indices og sånne ting, så er det alltid kjekt å bare lage en indeksfil. For da vet du at hvis ting virker, så er det noe der. Og i stedet for touch, så sier vi echo hei inni den. Sånn. Så hjemmeside, den mappa finnes, det er en indeksfil. Så da skal det altså fungere hvis jeg, dere husker syntaksen, som er tilde brukernavn. Det er sånn det skal se ut når det er username, userdir. Faen i helvete. Kan man for eksempel svare når man får den feilmeldingen der? Og så må man begynne å tenke, jo, men jeg har jo låst ned hele serveren. Jeg får jo ikke tilgang til det her, det er jeg selv som har låst ned. Ok. Da må vi... Den er på feil plass. Da må vi inn og redigere igjen. Der har vi den. Og da blir det noen gang å åpne. Man passer på å paste på rett plass. Og da er det for home. Hans FN. I hjemmeside. Nå skal vi bare lagre det der, og så skal vi forbedre det litt. Ja, ok. Så da har vi åpnet opp, og det er på en måte, nå driver jeg og svarer på spørsmål 5 her, ikke sant? Jeg driver og sjekker kontinuerlig at ting virker, men egentlig så er det femmeren jeg gjør. Så er spørsmålet, er dette en god løsning? Jeg tror jeg skal ta med de tre linjene der, og dytte det dit, siden det hører sammen med en userdir. Jeg skulle altså sette opp automatisk for alle brukere. Ja, da må jeg ha sånn direktiv da, for alle brukere, da må jeg jo hver gang gå inn. Nei, så det funker jo ikke. Så da må vi være lurere. Og da vet vi at man kan bruke stjerne for å matche
alle mapper. Og det der kan dere enten... Ja, det er ingen som har fått trekk på det, altså, for det visste dere ikke om, men det er en vanlig måte å gjøre det på. Så hvis dere leser om directory-direktivet, så har man lov til å bruke vanlig shell-utvidelse, sånn som det der. Eller skall-utvidelse. Så det funker. Og noen har jo også funnet ut at, ja, men mods enabled userdir conf, der står det jo faktisk, men riktig nok med public HTML, så står det akkurat den besvergelsen med stjerne, og så står det require all granted og denied, og så står det masse mulig annet, og noen har da gjort sånn som det her, og kopiert det her, og da svarer jeg selvfølgelig, ok, fint og flott, men hvorfor? Så gjør du det på eksamen for eksempel? Det er ingen som har fotografisk hukommelse. Men hadde man gjort det i en jobbsituasjon, så må du i hvert fall vite hva er det du faktisk har slått på nå. Og derfor så vil jeg at dere ikke gjør det. Gjerne inspirert av sånne ting, men slå på det dere vet at dere trenger. For i det tilfellet her så skulle vi for eksempel ikke ha det her. De der to første. Ja, så nå begynner det å ligne på noe. Så nå har vi userdir, og det virker for alle sammen. Men så var det sånn at i oppgaven så ville jeg i tillegg at to andre mapper, og da burde jeg kanskje spesifisert at de ikke ligger under userdir-mappa, skal også være tilgjengelige. Og jeg foreslår at de blir kalt det der. Så hvorfor ikke bruke det da? Så det er min bruker det står. Så her er jeg. Make dir. Jeg behøver ikke lage og da. Sånn. Så her har vi hjemmesida, det er den som er styrt av userdir, og så har jeg to til her. Og noen gang så kan det være greit å bare lage en indeksfil med en gang, sånn så vi er sikre. Så da open inn i www.openindex.html. Og da tar vi protected. Og dytter det inn i protected. Sånn som vi vet at vi har liksom kommet til riktig plass. Protected. Ok. Og så er det å få det her til å virke. Og da skjønner dere at sier jeg spørsmålet før, sier at vi, jeg står nå til og med her, at du skal bruke alias. Og det står eksempler i læreboka på det her. Vi kan gå til runtime configuration og se på alias. Alias. Og så er det å ta, og nå er det, det her jeg har sagt til noen av de til, nå må vi ta oss tid til å lese hva som står her. Det står altså URL path og file eller directory path. Og så står det noen eksempler, og det står noen eksempler i læreboka også. Og det er i hvert fall poenget at den første biten er stien i nettadressen. Mens den neste biten er stien på filsystemet. Og det vi ville var altså at de her www.open skulle fungere, så nå skriver jeg www.open her. Not found. Ok, så det er ikke der. Og for å få det til å dukke opp, så må vi rett og slett bare legge det inn med alias. Rett og slett. Så kan vi dytte det her. Alias. www.open kan sikkert ha med noe fnutter og tjo her. Ha med den der da, sånn som du tar det fra starten av. Og så skal det her mappes til homehans.fn.www.open. Og for å ikke kaste bort tida vår nå, så vet vi allerede nå at vi må åpne den mappa, hvis ikke så funker det ikke. Så vi kan ta med oss den der. Og da er det den mappa vi videresendtene som vi hadde alias for, og så tar vi de der og gjør det for protected også i samme slengen. Nei, der da. Sånn ja. Og kanskje vi får det til der også. Sånn ja. Det var feil. Sånn, der er open på plass, og så har vi protected på plass der, ja. Ok, det var alias. Så da konfirer jeg det? Ja, ja. Ja, vi skal helt opp, vi skal se på den mange ganger til, så det er fint. Men ikke sant, du har et alias,
som definerer URL-stien du er ute etter, som mapper til rett og slett en mappe på filsystemet. Du skriver utenfor directory. Yes, det gjør vi. Det kan noen gang se her. Hvis du tar oss tid til å lese kontekst, server config virtual host. Det er ikke lov til å bruke det inn i directory. En gang. Ja. Bra, da fikk vi avklart det. Men, og grunnen er rett og slett at det her sier bare noe om hvordan det her domenet skal oppføre seg. Det sier ingenting om hvordan mappestruktur og sånne ting er. Det sier bare at hvis noen prøver å gå til den adressen, så skal du hente innholdet av den mappa. Og det her er en måte du kan gjøre at folk kan opprette en prosjektmappe et eller annet sted på filsystemet, hvor som helst. Og så kan du få vist den på serveren uten å endre rettigheter og noe som helst. Du bare får dyttet den ut. Men fordi at vi var såpass paranoid med den biten her, så må vi hele tiden åpne opp de mappene som vi er ute etter. Hvis du er mindre paranoid, at du har granted som standard, så slipper du å ha med den directory-biten alltid. Ja. Og da har vi gjort det. Og vi har fått tilgang til det etter at vi har gjort endringer da. Så nå har vi gjort femmeren. Så skal vi gjøre tilgangskontroll på passord. Og vi skal gjøre det med domenen av IP-adresse på www.protected. Så nå skal jeg hoppe over passord. Jeg sender dere heller bare filer etterpå. Ja, det står godt i læreboka, det står i forelesninga, rett og slett koden du kan klippe ut og lime inn. Det eneste som jeg er opptatt av, det er når du bruker HT, skal vi se. Clear. Når du bruker HT password til å lage den fila med passord, så plasserer noe en eller annen fornuftig plass da. Og siden det her er passord for Apache, så er det naturlig å ha det i en eller annen plass under Apache 2. Om du kaller den password eller hva du gjør, det går for det samme altså. Skal vi se. Password file. Ja, den skal være der kanskje. Password. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Som aldri er lov bortsett fra det her. Og sånn kan vi holde på. Og da kan du jo selvfølgelig, du har sikkert oppdaget at det der bare er en tekstfil som består av brukernavnet i klartekst og en veldig dårlig hash av passordet. Jeg lurer på om hvis vi... Nei, tidligere så var det, så dukket det opp med en gang du søkte etter sånne hasher som det her. Kanskje hvis jeg tar bort de der foran forresten. Nei, kjedelig. Så ville Google returnere tilbake til deg en tabell hvor det sto at det her var 1, 2, 3, 4. Så, men det er mulig rett og slett at Google har begynt å filtrere det bort, for det var den enkleste måten å brekke passord på. Det var bare å ta hashen og søke på Google, og så hadde Google indeksert sånne passordtabeller som... Ja, men de var jo ikke så nøye på hva det var da. Men som sagt, hvis du setter deg ned med helt standard passordknekkeverktøy, så tar det der ett sekund. Så bare vær klar over at hvis den passordfila havner på nettet, så har de full tilgang til passordbeskyttede filer. Men de får jo bare lest det, de får jo ikke slettet eller noe sånt. Så derfor, for det ene, det må ligge i mappa til Apache 2. For det andre, ikke plassere den under en mappe som vises på nett. Så ikke plassere den under public HTML, eller min hjemmeside, eller hva du kaller det. Ikke plassere det under var www. Plassere det enten etc Apache 2 password, eller whatever dere kaller det, eller i rotmappa for din egen bruker. Men det betyr altså at du har et oppsett hvor du faktisk bruker HTAccess og så videre, så det er ikke aktuelt i det tilfellet her. Men bortsett fra det, så var alle sammen flinke. Dere klarte å lese hvordan dere skulle ha passordbeskyttelse på en mappe. Så det vi skulle se på da, det var IP-beskyttelse. Jeg har altså hoppet ned til den siste biten her. Domenen av IP-adresse på www.protected. Ja. Da, siden læreboka er utdatert, så må vi lese om require.
Og da kan vi egentlig det enkleste bare å se på den her overgangen med oppgradering. Og så står det skal vi se. Authentication, og står det noen eksempler nedover. Og her er den, hvis du skal gjøre det fra host, ja, så skriver du bare host og domenenavnet. Og så stod det vel kanskje ikke noe eksempel med IP, så da måtte du ha gått inn på den modulen og lest. Og det kan vi jo gjøre, for så vidt. Ja, så her kan du lese mye hvis du vil. Nok en gang så tror jeg du har funnet det meste hvis du hadde gått direkte til direktivet. Og gått på require, der ja. Så her står det forskjellig nedover. Og da har jeg tenkt å ta IP-adresse. Akkurat nå. Men require, det at vi har byttet om til require i forhold til sånn som det var før, er kjempegreit for alle sammen. Så det er en, hvis noen spør dere om dere vil Apache 2 eller Apache 2.2 eller 2.4, så er svaret 2.4. Hvis dere lurer på hvor 2.3 ble av, så er det faktisk sånn at Apache og en del andre sånne systemer bruker oddetallene til utviklingsutgaver som aldri blir utgitt. Så 2.3 var bare den som vi drev å teste med, og så kom 2.4. Og så driver de å teste med 2.5, og så kommer 2.6. Så dere kommer aldri, hvis ikke dere er ordentlig geeks, til å bruke 2.5. Så require IP. Og da er vi kommet til, det var den protected. IP, og så får vi plutselig to require-linjer. Da må vi ta bort en av de, hvis ikke så har du ikke helt kontroll på hva som skjer. For du kan ikke både slippe gjennom alle og si at det bare skal komme fra en IP. Det gir ikke mening. Tilfeldigvis så kan du ha flaks fordi at den siste linja overstyrer den første. Så du tror at du har gjort det rett. Men vær så snill, ta bort den der. Og så må vi ha en eller annen fin IP å teste med. Ja, så kan vi jo ta den. Skal vi holde oss til 161? Litt rann kjedelig eksempel, men ja, det går fint det. Så vi har faktisk bare lov til å se på det her når vi er på vår egen server. Som bør bety at hvis jeg prøver å se på den nå, så får jeg forbi den. Hvis jeg tar med den samme, og så går jeg tilbake og prøver å se på den med links på min egen server, så gikk det helt fint. Så det er måten å teste det på. Du må ha to maskiner. Hvis du har en telefon, for eksempel, sånn som mange av dere har, så er det jo veldig lett. Du finner ut IP-adressen du har på laptopen, med IP-config eller på nettverkkonfigurasjonen, så blokkerer du den, og så telefonen din vet du nødvendigvis ikke IP-en din på. Litt avhengig hvordan oppsettet er, for noen ganger så drives jo med natting, så dere har faktisk samme IP-adresse, både laptopen og telefonen, og da er det ikke så bra. For eksempel hvis du er hjemme, og av og til her på høyskolen også. Så da må man inn og bruke links, sånn som det er. Ja, så da har vi kommet til 8 da, etter en lang omvei, har vi ikke det? Det er videresending, ja. Ja, la oss prøve det. Videresending, står om i læreboka. Det står jo om her også. Redirect, en eller annen plass. Redirect. Sånn. Og da ser vi at det kan vi bruke mange plasser. Overalt, faktisk. Server config, virtual host, directory, hot access. Og den brukes altså som redirect, og så kan du dytte inn en status. 301, 302, 308, 307, whatever. Men det er en URL path. Altså det er nok en gang den biten som er etter domenenavnet til en komplett URL. Så det betyr også hvis du skal videresende på din egen server, så må du oppgi fullt domenenavn og full pakke. Du kan ikke gi en URL path til en annen URL path. Jeg ser at den der står der, men jeg har erfaring med at det der virker av og til, og av og til ikke virker. Så jeg anbefaler at dere alltid bruker den der, samme om det er en ekstern eller lokal. Så ok, så vi kan jo bare kopiere den da. Ja, hvor vil du ha det igjen da? Vi kan ha det her. Så hva skulle vi videre sende? Jo, det var
www.open-i-molde, var det ikke det, til www.i-molde.no. Og så tar vi og laster på nytt, og så prøver vi det. Vi går altså til... Hvis vi går til åpenbare, så skjer det ingenting, selvfølgelig. Så går du til himmelde, og så er spørsmålet, skjer det noe da? Det gikk fint. Noen ganger, så jeg tror det var på Apache 2.2, så måtte du faktisk opprette mappa først. Så at mappa himmelde faktisk fantes i den mappa www.open. Sånn er det heldigvis ikke akkurat nå. Og da kan vi jo... Hva var det vi skulle gjøre neste da? Jo, vi skulle ha den der til www2, men kun. Så først så... Ja, det går an å gjøre det her uten rewrite-modulen, tror jeg, ved å tulle med directory og styre, men det er mye lettere å gjøre det med rewrite-modulen, faktisk. Rewrite. Nei, skal vi ta opp dokumentasjonen for den? Rewrite engine, er det ikke det? Ja, eller en rewrite engine, ja, whatever. Den er slått på, sannsynligvis. For da skal vi se. Jeg skal heller ta bort den linja, og så skal vi sjekke med en gang om modulen er påslått. A2 enable mod. Og så ser vi etter rewrite. Hvor er det hen? Der. Den var ikke aktivert. Sånn. Da har vi fått den på. Og når den først er på nå, så trenger vi ikke drive og slå på engine inni her. Da kan vi gå rett på. Og da fungerer det... Nå skal jeg egentlig bare ha med den her. Hvis vi ikke sjekker i det hele tatt, hvis vi ikke hadde hatt den der betingelsen med IP-sjekk, så hadde det selvfølgelig bare blitt sånn som det er nok en linje med redirect. Men det skal altså bare være når vi kommer fra en riktig IP. Så da må vi ha rewrite condition, som er et eller annet. Og så må vi ha den regelen som endrer. Sånn er det alltid. En eller flere regler, og så en eller flere betingelser, og så den regelen som styrer hvor du havner. Så betingelsene må gjelde før regelen kommer. Så videresendinga, det er... Vi kan godt skrive det sånn. Og den skal til ditt. Totall, er det sånn alias da, eller? Nei, totall var bare tilfeldig. Det er flere hjemmesider som har sånn... Ja, nei, ja, totall, hva det er. Nei, som regel så er det enten fordi at man har lastbalansering, så man har flere servere som viser akkurat det samme, eller så er det for å ta vare på en gammel kopi. Så for høyskolen sin del her, så er det den gamle hjemmesiden. Det er på en måte alias da, men takk. Nei, det er servername. Men den første her, www.himmelde.no, det er et alias, for der har du to adresser som er de samme. Med og uten www, men www2 her, det er rett og slett navnet til den. Og det er en annen virtual host, fordi at den peker til en annen server. Riktig nok så heter det ikke virtual host, kanskje, fordi at det der er IIS som styrer. Det er ikke Apache som styrer akkurat den der. Så du har altså en regel som ser, hvis vi ser borti fra betingelsen, så ser regelen nesten lik ut. Du har en eller annen sti du skal matche, hvor det havner, og hva du skal gjøre. R står for redirect. Og så er det ofte at man kan ha med en kode der også. 301. Her, og så man kan gjøre masse rart inni der. Men det som er spesielt her er at de her er regulære uttrykk. Så for å fortelle at den er fra starten, så må du ha med hatten. Og hvis du vil at den skal matche
hva som helst etter der. Det trenger du ikke ha med den stjerna faktisk. Ja, skal vi bare prøve om det der funker? Sjansen for å gjøre feil med det her er 100%. Så vanligvis må man slå opp i dokumentasjonen etterpå, ikke sant? For man husker aldri alt. Men jeg vet i alle fall at du skal starte fra starten av. Og den L-en der betyr at det er den siste regelen. Men vi har bare én regel, så derfor så tar jeg den bort. R-en betyr videresending. Og nå ser du at jeg fortsatt ikke lagt inn den der betingelsen på IP-adresse, men jeg har brukt rewrite rule i stedet for redirect. Ok. Ok. Så hva var det vi skulle gå til? Det var LPC 161 www. Var det open i Molde 2? Not found. Ja. Da skal vi nå først prøve å opprette den mappa, da, bare for moros skyld, og se om det har noen effekt. Så make the www open i Molde 2. Ja, så ser vi blir ikke videresendt, for nå fikk vi en annen feilmelding. Så hva er feil i... Skal vi se. Ok, skal vi hive på en stjerne sånn da? Vi prøver igjen. Og da er det på tide å slå opp i dokumentasjonen, liksom man har prøvd det man tror. Ja, det kan tenkes. Det er litt forskjellig om de trengs eller ei. Så i stedet for å, nå kunne jeg gjort sånn som du veldig bra foreslår, prøve. Men samtidig så er det noen ganger man bare må innrømme at, nei, vet du hva, det her, det husker jeg ikke helt nøyaktig. Og da slår man opp. Rewrite rule. Pattern. Og da får du ganske fort svar på det. Du får noen eksempler her nede som viser deg. Det står masse beskrivelse her. Og masse. Og det er litt slitsomt. Nei, jeg skulle egentlig hatt det på plass. Sånn, dere ser eksemplene her med hatten min, og så stien. Og så er den bak der, den er ikke så farlig. Nei, det burde vært i orden. Da skal vi gå tilbake og se om det er noe. Vi har linja her. Hatten vår, vi har åpen himmelde 2. Da er vi bare er helt sikre på at vi har skrevet inn riktig. Ja, greit. Så er spørsmålet da, må vi slå på med motoren allikevel? Rewrite engine. Ja, ok, vi kan jo prøve. Men det skal være, jeg trodde den var sånn at den slo seg på når vi aktiverte modulen, men det er noe greit, vi kan gjøre sånn. Og så går vi hit igjen, og så... Ok. Så da var den eneste feilen jeg gjorde hele veien der, var at jeg tenkte at jeg var litt sånn lat. Dere så jeg skrev det i begynnelsen, rewrite engine, så tenkte jeg, hvis jeg slår på den der dustete modulen, så må den slå på motoren også. Men så er det tydeligvis sånn at du må faktisk aktivere motoren i virtualhosten. Så nå funket det. Jeg ble sendt videre. Nå skal vi gjøre et par ting her. Hvis vi hadde denne videresendingen, Himolde. Hva skjer hvis jeg skriver noe etter den? Hvis jeg skriver himmelde, og så skriver whatever bak deg, som er min favoritt. Så dere et lite øyeblikk, så hadde vi blitt sendt til whatever, stod det der. Okay. Det går såpass fort at dere ser det ikke, så derfor så kan vi gjøre det med VGET i stedet for. Ikke heng noe av datamaskinen. Og det som dere skal lære nå er veldig nyttig da, by the way. Nå har jeg hoppet tilbake til den hvor jeg bruker himmelde, whatever. Så nå er vi på den hvor vi bruker redirect. Ok, vi har et lite øyeblikk nå, så hopper vi vekk fra rewrite-modulen. Ser dere hva som skjer? Ja, den tar kontakt med LPC 161.
den får svar 302 og sendt videre ikke til himole.no, men til himole.no whatever. Så vær alltid klar over det at når dere definerer en redirect sånn som det her, så vil det som kommer etter, det blir sendt med. Så den første delen av stien som matcher redirecten, den sender deg videre, og det som kommer etter der igjen, det blir hengt på. Jeg prøver igjen å vise filen. Så ikke sant, vi sier at den der biten skal videre sendes dit. Så hvis det kommer noe etter himmelet der, så blir det hengt etter der. Det var det vi nettopp så. Og det er litt uheldig, for det er ikke alltid det vi vil. Og det kan vi kontrollere med den her rewrite rule-modulen. Det skal vi gjøre nå. Så først så skal vi prøve å ta bort den stjernepunktum der. Bare for å se om det fortsatt virker. Det er ikke sikkert, og det er helt i orden. Eller kanskje det gjør det. Og så skal vi ta og... Det var to. Så skal vi ta opp Chrome i tilfelle den husker. Ja, det gikk fortsatt fint. Og det, hvis vi tar og går til Chrome igjen, og så skriver vi whatever bak der, så blir det ikke sendt med. Fordi at den her regelen som vi har her, den sier, den forteller eksakt hva som skal skje. Hvis vi treffer noe som starter med det der, så skal vi videresendes dit. Om det kommer noe etter, så starter det jo fortsatt med den, og den videresendes dit. Så med rewrite-modulen så må du faktisk angi det eksplisitt hvis du vil ha det med. Så bare for å vise dere det her, at hvis du vil ha det med, så må du ha en parentes for å lage en gruppe, og der matcher du hva som helst som kommer etter. Og hva som helst som kommer etter, det hiver du på der. Med forbehold om at det skal være en skråstrek i stedet for dollartegn. La oss prøve med en dollartegn først nå, så ser vi om det funker. Ja. Ja, vet du hva? I stedet for å gjøre det, så kan vi bare se i modulen her igjen. I konfigurasjonen, rewrite rule, så ser vi nedover her. At backreferences er med dollartegn og sånn, så kan du også se noen eksempler. Har du noen fine her nede da? Ja, her har du for eksempel en med parentes, og da kan du bruke dollartegn en for å hente tilbake den matchingen. Så det vi prøver å gjøre er nettopp det. Vi har den her som starter med det, og så kommer det for eksempel whatever etter der, og det dytter vi inn der. Må vi se om det funker. Har vi reload da? Kanskje ikke. Ja. Ta-ta! Da ble vi videresendt til whatever. Så bare se den forskjellen her mellom redirect og rewrite rule. At når du bruker redirect, som er den linja der, så blir det som kommer etter, det blir alltid lagt ved. Og det kan være en ulempe. Når du bruker rewrite rule, så blir det aldri lagt til unntaket når du ber om det. Men i det tilfellet her så har jeg ikke noe spesielt lyst til at sånne ting skal være med. Så da er det bare rewrite condition. Og det vi skal sjekke på, det er IP-adressen. Ok, du kunne ha sjekket på domenen av nå, men det er lettere å gjøre det med IP-adressen, for da blir det uttrykket mye finere. Men hvordan får vi tak i IP-adressen? Ja, da må du gå da noen gang og se på dokumentasjonen om det er noe der som inneholder IP-adressen. Der har vi condition. Og så ser vi her. Her er alle de tingene, variablene vi har tak i. Remote address. Det gir deg adressen til den som kobler til. Det er rett og slett adressen til den besøkende. Og så kan du se et par eksempler her nede hvis du er heldig. Det er ikke sikkert at de hadde vært så snille med oss. Men jo, her har vi faktisk et eksempel. Rewrite condition, riktig nok med remote host. Men den der kan vi være så late at vi klipper ut. Og så bytter vi ut med remote address i stedet for. Skal vi se. Slipp ut at det betyr IP-adress, ja. Address. Remote host.
Nei, host betyr navn, address betyr. Ja. Ja, nei da. Så nå vil vi at det bare skal virke for et gitt IP-adresse, og jeg inkluderte IP LPC 161, som min egen, som jeg aldri, ja, ok, skal vi se. IF-config, da har vi den der. Det min egen IP-adresse. Så hvis remote address lik den der, hvis du skal være veldig nøye, så kan du ta med en hatt der, og en sånn, for det nok en gang et regulært uttrykk, så det starten og slutten. Så hvis den det, så skal jeg videre sende. Ja, det kommer. reload. Sånn. Kontroll R, så søker du historikken, og så må du bare huske... Ja, så må du bare huske en eller annen bit av kommandoen som var unik. Så det så et par ganger som jeg bomma. Men nå vet jeg for eksempel at blant historikken som jeg har hatt så langt, så hvis jeg skal ta en reload, så holder det å skrive reel. For det matcher reload. Kontroll R. Men skal vi se. Whatever. Ser du, nå ble vi ikke videresendt. Nå fikk vi faktisk bare beskjed om at den ikke fintes. Og hvis jeg tar den der vekk, så vi i den mappen jeg ikke hadde lov til å se. For at det ikke noen indeksfil der. Og det fordi at på den laptopen her, så har jeg en annen IP enn LPC 161. Hvis jeg tar den der adressen nå, og så går jeg ned i links her. Skal vi se. Clear. Eller VGET for den saks skyld, hvis dere har lyst til å se hva som skjer. Så ser dere her at noen gang vi får en 302 found, og vi videresendes dit. For nå jeg på en... Den her har jo nettopp den IP-adressen som jeg la inn. Så hvis du vil ha flere da, og det ville vi jo, vi ville ha fra LPC 131 til 161. Så var det noen imellom du ikke ville ha? Nei, det stod ikke. Nei, ikke den oppgaven her. For det ødelegger det regulære uttrykket som vi skal frem til. Fra LP 100, den der, til og med 161. Og da, bare for å få vite, så digg. Ok. Jeg vet hvorfor den borte. Skal jeg få lov til å bare ta 132? Da får du i hvert fall. Dere ser at det det siste siffret som endrer seg hele veien. Så hvis jeg tar 157, så står det 157. Så dere ser at det den som endres hele veien. Så det betyr at hvis jeg vil ha flere, så kan jeg gjøre sånn som det her. Men det der jo veldig lite effektivt, men bare for moro skyld så skal jeg gjøre det sånn akkurat nå. 131, 132, 133, og så videre. Skal jeg stoppe der. Men det holder at en av de matcher, ikke sant? Nå, hvis du gjør det sånn som det er, så må alle matche. Alle betingelser matcher. Hvis du vil at bare en av de skal matche, og det her står veldig tydelig i dokumentasjonen, så kan du ha OR bak. Så da kan du begynne sånn som det her. Sånn, den, ikke den siste der da. Men det her er jo fryktelig tungvint da, for det er jo helt åpenbart noen mønster her. Så da kan dere se hvordan dere gjør det med regulære uttrykk. Så hva det som felles? Jo, alle sammen er felles ditt. Men så begynner det å endre seg. Og det neste som kommer, det enten 3, 4, eller 5, eller 6. Men det ikke sånn du skriver det, for du skriver det med feil parenteser. Du skriver det med sånn 3, 4, 5 eller 6 i utgangspunktet. Og det neste tallet som kommer, det fra 0 til 9. Men vi kan gjøre sånn som det clear sequence 131 til 161 med 1. Hvis jeg gjør sånn da, får jeg det ut da. Noen ganger så husker man ikke. Der har vi det. Det er jo de tallene der vi skal matche, ikke sant? Det er de vi prøver å matche. Vi ser alle sammen starte med 1, og så kommer det 3, eller 4, eller 5, eller 6. Og det neste tallet, det er jo 1,
Og så har vi noen tilfeller hvor det er 0, og så helt opp til 9. Så det dere lærer nå er litt om regulære uttrykk, og det tåler dere at dere sitter 5 minutter over for å se. Så du kan også skrive det sånn, fra 0 til 9, så det kunne jeg gjort her også, fra 3 til 6. Ok, så det begynner å bli ganske bra. Så jeg har alle mulige kombinasjoner av 1, altså av det der, fulgt av 3, 4, 5 eller 6, fulgt av 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 9. Men det blir jo litt for mye, for det her matcher jo 130, ikke sant? Hvis du har 3 der og 0 der, så matcher du 130, og det var jo ikke tillatt, fy, så matcher det 169 for eksempel, og 167 og så videre. Så det er heller ikke lov. Så vi må bryte det opp litt mer. Så det man gjør da, er at man lager det her til noen alternativer. Så for å ta de spesialtilfellene, for 60 så har vi bare 60 og 61. Eller for 6-tallet så har vi bare det. Så da kan vi ta den der og gå ned til 5. Sånn som det der. Dere kan få sette dere ned med det her etterpå og kose dere. Det er regulære uttrykk, og det er kjempe... Vi kommer til det i praktisk programmering også, nå får dere en liten smakebit. Så den skråstreken der betyr eller. Den der første biten er fortsatt fiksert. Ditt parentesene betyr at det er en gruppe hvor det matcher enten den første biten, eller den andre biten, eller den tredje biten. Så vertikale streken betyr eller, og så har du en gruppering. Så der har vi 60 og 61. Og her foran så har vi altså fra 30 til 59. Men vi ville jo ikke ha med 30 heller. For det vi skulle ha fra 31. Ok. Så der har vi fra 31 opp til 39. Fra 41 opp til 49, og så videre. Men vi mangler nulleren. Og de kan vi spesialbehandle hvis vi vil, som en egen gruppe. Og de nullerne vi mangler, det er 40 og 50. Og nå ser du at det faktisk blir et mønster her, og ser dere det? Det er noe som driver og gjentar seg. Så da kan vi gjøre sånn som det her. 4 til 6 med null bak. Så sånn kan man holde på da. Det som jeg kanskje forventet at noen hadde fått til, det var den her hvor man hadde rewrite condition gjentatt mange ganger nedover. Og hvis du bruker den der remote host, så hadde det faktisk bare vært å skrive domenenavnet, LPC131. Du hadde ikke trengt å vite IP-adressen en gang. Men jeg bruker IP-adressen nettopp for å kunne klare å skrive det regulære uttrykket her. Og derfor så måtte jeg bruke remote address. Men det her er altså, hva skal jeg si, den mest geekige løsningen som finnes på det her. Men det gjør at jeg får en kompakt fil som er relativt lett å vedlikeholde. Ikke kjempelett, men så bare skjønn at den der, 61, den spesialbehandler jeg for seg selv. 40, 50 og 60 behandler jeg her. Og så er det altså fra 31 til 39, 41 til 49 og 51 til 59, som jeg har her. Og da har jeg matchet hele intervallet. Men alternativet er altså, bare for å vise det, før dere går, bare for å gjenta det, det er at du kan helt fint si host. Må forresten ta bort den der or da, når jeg hadde bare en linje. Dere kunne ha sagt host, og så kunne dere ha gjort det veldig enkelt for dere, og bare sagt domenenavnet. LPC131 imolde.no. Og så sier jeg at du skulle hatt mange, så kunne det vært greit å ha med all bak. Sånn, og så bare hatt da 30 sånne nedover, og endret adressene for, og bare begynt helt øverst og sagt 132, 33, 34. Altså, det funker helt fint det også. Så jeg tenkte kanskje at noen fant ut det da. Men det er dritvanskelig, helt enig.
Men da tenkte jeg at ok, det her, det å fylle filer med det her, det er jo heller ikke gunstig. Men de som ser nøye etter her, ser jo det at de tallene der kan du nok en gang løse med regulære uttrykk. Så du kan bruke regulære uttrykk kombinert med host også. Jeg synes bare at det var bedre å få den faste biten først da. De tallene der er alltid fast, og så har du det som endrer seg bak. Mens det ville blitt litt annerledes med det der. Men sånn, tusen takk for at dere lyttet. Den siste biten, den med 404, det fikk alle sammen til. Og prøve en annen valgfri ting, det er jeg like lite kreative som dere. Finn på noe kult å gjøre med Rewrite-modulen, det er vanvittige muligheter, for eksempel. Jeg sender dere filer, ja. Og Samba, det rakk vi ikke. Kanskje jeg skal bare sende dere en fil der. Der har alle sammen gjort det rett uansett. Ja, etter at vi har gjort det her, da, så er det jo greit å sjekke at det fortsatt virker. Så han får fortsatt, igjen blir fortsatt ikke videre sendt. Ja, jeg kan jo for moro skyld LPC 147 imålet.no. Jeg aner ikke hvem sin maskin det er. Ja, dere ser den der uansett, selv om det er links. Og så ser dere her nede nå at vi ble sendt videre. Eller hvis dere vil ha det veldig tydelig igjen, så bruker vi VG, så ser dere. Yay! Så det funket. Med flaks der. Neida, men Rewrite-modulen, dere slipper nok ikke unna den hvis dere kommer ut i en jobb hvor dere skal jobbe med Apache. Bare så det er sagt. Men nå har vi gått langt over tida også.